Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på temaet oversjøisk ekspansjon. Og kompetansemålene gjør rede for hvordan handel og økonomiske systemer har påvirket maktforhold og menneskets liv. Og vi skal også utforske hvordan kommunikasjon og kulturmøter har hatt betydning for mennesker i Norge og verden. I løpet av 1400-tallet så starter det vi kaller den oversjøiske ekspansjonen. Og det er portugiserne som fører an dette her. Fordi Portugal med deres kyst og spesielt gode samarbeid med italienske bystater sånn som Genova, så setter de i gang nå driftige sjøferder langs Afrikas vestkyst. Og både utforsker da områdene. Dette her er jo utgangspunkt i, kan si, rikdom som man vet finnes i sør, spesielt da å få tilgang til gull fra Mali-riket, som var på sitt største sånn 1300-1400-tallet. Så som du ser på det kartet her, så er det først da de vestlige delene av Afrika som utforskes. Og etter hvert så er jo han som kalles Vasco da Gama, som på en måte fullfører denne sjøveien til India. For å unngå disse osmanske mellommennene da, som på en måte kontrollerer deler av Midtøsten. Så etter hvert som man utforsker vestkysten av Afrika, så når man til slutt altså helt sør i Afrika. Og der møter de på en måte, på sett og vis, et nettverk av handelsbyer som har ruter over til India. Så Vasco da Gama er da kjent for å ha på en måte funnet, i hvert fall fra europeisk ståsted, denne sjøveien til India fra sør. Og slik så fikk man på sett og vis utvida da den oversjøiske handelen, og man fant også at det var store mengder gull også på østkysten, og at det var på et nettverk av slaver som handelsvare og krydder som nå ble del av, kan si, det europeiske oversjøiske handelsnettverket. Den personen som er på en måte mest kjent for de oversjøiske reisene, er jo Christopher Columbus. Her ser dere et kart som vi skal se litt nærmere på senere. Det er en beskrivelse av de fire reisene han gjorde. Men utgangspunktet er jo på en måte, det er kjent for de lærde at jorda var rund. Eller på en annen måte, altså, hvis du ser utover havet, hvor havet strekker seg, så kan man jo selv ane dette med det blotte øyet. Det samme gjelder når et skip kommer fra avstand og nærmer seg, så vil jo på en måte mastene stikke opp etter hvert som man nærmer seg land. Sånn at det var på den, for så vidt en teori, men de fleste trodde på det da. Og så skal man da se litt på en del sitater av Columbus selv, altså ifølge hans sånne notater på sine reiser da. Som sagt, han har ambisjon om å reise vestover og ikke østover som vanlig. Og selv om det ikke er sikre bevis, så skal han bevise det gjennom sine reiser. Motivet og for så vidt finansieringen er jo jakten på gull og andre, kan si, rikdommer som finnes. Kanskje også inspirert av den portugisiske, kan si, utforskningen av Vest-Afrika og etter hvert også sjøveien mot India. Som han sier, gull er en skatt. Den som eier det kan gjøre alt han ønsker i denne verden og hjelpe sjeler inn i paradiset. Så gull var ikke bare, kan si,
for det livet man lever og rikdom i det, men også muligheten til å nå enklere da paradiset. På sine reiser så nådde han da land første gang. Og hvis dere da følger kan si fargene som ender på en måte etter hvert da i Cuba, så er det da den første turen. Og etter 33 døgn så man land. Og derfra så klarte man å finne, på en måte ved hjelp av da lokale altså den lokale urbefolkningen, så klarte man da å komme seg videre, fordi de fikk informasjon om at det fantes andre deler av det som skal bli Latin-Amerika i området. Så de fikk hjelp, og kanskje igjen, motivet var vel gull og perler i denne sammenhengen da. På sin andre tur, og så ser dere det grønne her, så velger han en litt annen rute. Og han utforsker også, som dere ser, lenger kan si innover i det som vi da kaller Gulfen. På den tredje turen så kommer da enda en ny rute. Hvis vi følger det gule her, så når han jo for så vidt da det som er Sør-Amerika. Han er på Trinidad og Tobago, altså området der. Men nå begynner han med å kjenne til landområdene. Og på den siste turen, som du ser med merket med rødt, så går den jo for så vidt helt inn til dagens Mexico. Eller i hvert fall områdene rundt der, da. Så han når jo i realiteten Amerika, altså dagens Amerika, uten å egentlig være klar over det. Han trodde jo stort sett at han var altså hadde funnet India, eller øygrupper knytta til India. Her ser dere på en måte et kan si, mer moderne bilde av Columbus da, som når land. Litt sånn romantisk fremstilt, kanskje. Men han er jo på en måte på oppdrag for Spania og kan si, det spanske kongehus, da. Her ser dere et bilde av Columbus, i hvert fall et sånt klassisk bilde malt av han. En av disse kan si, notatene han gjør seg, da, er at han skriver som sagt så snart jeg kom til India, på den første øya som jeg fant, tvang jeg noen av de innfødte med makt, slik at de kunne lære og kunne gi meg informasjon om hva som fantes der. Og slik var det at de snart forsto oss, og vi dem, enten med tale eller ved tegn. De har vært veldig brukbare, slik Columbus hevder. Og han er også på sett og vis begeistra for det han ser. Som han skriver, det er trær av tusen slag, og alle har sine frukter. Og jeg føler meg som den mest ulykkelige mannen i verden som ikke kjenner dem. For jeg er trygg på at de alle er verdifulle. Jeg tar med meg hjem eksemplarer av dem, også av for så vidt dette landet. Så han gjør som sagt da sine fire reiser, men det er jo først seinere at kan si, de får denne koloniseringa av hele Sør-Amerika. Nå skal vi fokusere litt på kan si, Latin- og Sør-Amerika. Og når disse spanjolene og portugiserne først da kommer til området, så møter jo for så vidt en kultur og ulike sivilisasjoner. Det vi kan si veldig generelt, er at vi har kan si, kilder på at jordbruket har oppstått ca. 4000 år før Kristus på forskjellige steder. Det er jo på en måte andre matsorter som på en måte er kan si, fremtredende i dette jordbruket. Det vi også vet, er at trekkdyr, som på en måte er mer sentralt i Mesopotamia og Egypt,
Det er lite i bruk. Så det preger jo samfunnene som oppstår. Vi kan si at vi har den tidligste sivilisasjonen vi snakker om, da. Det fins faktisk noen tidligere enn det òg. Men det er liksom denne mayakulturen, da, som på en måte har utgangspunktet for veldig mye kultur, altså i det som er Mellom-Amerika. Vi har Inkariket, sånn lokalisert til si, Peru. De var store og for så vidt måtte nedkjempes da, av spanjolene altså, når de kommer, da. Men de er store på 1400-tallet. Og aztekerne, lokalisert noe nærmere Mexico, dagens Mexico, det er også et imperie, et rike, som krever på en måte at man beseirer for å få tilgang til den rikdom som de besitter, da. Så kan man veldig generelt si at denne prosessen her, den utarmer jo på en måte egentlig hele det amerikanske kontinent, etter hvert som europeiske stormakter kanskje legger beslag på eiendommer og ressurser. Så veldig kort så kan man si at europeiske sykdommer, som da amerikanere ikke hadde motstandskraft mot, tok livet av de fleste. Og urbefolkningen på en måte ble helt radikalt, kan si, tynna ut, da, også over tid, da. Men også, kan si, jakten på gull og på en måte kampen mot disse ulike kulturene og rikene, det bidro til at denne urbefolkningen mer eller mindre forsvinner og befinner seg i dag i, kan si, spredte deler av på kontinentet, da. Og dette her blir jo intensivert gjennom Hernán Cortés, conquistadorer, altså fra 1519. Det er da den store, jeg kan si, erobringa og koloniseringa skjer. Her ser dere kan si, kart, altså animert kart, som nå er på cirka på 1900-tallet, hvor de fleste områdene er nå, kan si, selvstendige. Når vi på en måte runder vår tid, da, så går den tilbake til 1700-tallet, da, hvor man ser tydelig hvordan da ulike europeiske stormakter legger beslag på regionene, da. Her er det kjent med de navnene som er mer sentrale i dag, da. Men på 1700-tallet så er det på en måte portugiserne, de grønne, spanjolene, som sikrer seg da områder mer i vest. Og så kommer etter hvert franskmenn, tyskere og briter og legger beslag på kolonier i nord. Så begynner da, kan si, frigjøringskampen etter hvert, da. Hvor disse, kan si, jo Chile, Paraguay, Colombia, altså disse her blir selvstendige. Kan si, de nye kunnskapene som Columbus og Vasco da Gama på en måte etablerer om verden og havene, det gjør jo da det mulig etter hvert til at Magellan foretar den første jordomseilingen, og på sett og vis beviser at jorda er rund. Selv om Magellan dør på reisen, så er det hans navn som måtte bli kjent for jeg kan si, ettertiden, da. For det er hans reise som måtte beviser på sett og vis dette, da. Nå skal dere ha en liten sånn artig øvelse. Altså, dere kan bruke den kilden til Ragnhild Hutchinson, altså om utveksling av matplanter mellom kontinentene, eller dere kan søke på internett. Men det som kan si, spørsmålet er, altså, dere skal finne ut av hvilket kontinent kommer sukker, mais og etc.
sjokolade fra. Og dette her, da får du litt kunnskaper om hvordan matsortene på en måte har beveget seg rundt i verden, og spesielt da etter denne oversjøiske ekspansjonen. Til fordypning, altså dette bildet dere ser i bakgrunnen her med dansk flagg, er da, kan si, den dansk-norske kolonien Trankebar i India. Og hvis dere vil fordype dere videre, kan si, i India og på en måte den oversjøiske ekspansjonen der, så er det å søke på den artikkelen eller klikke på lenka her, eller Kina. Og det er for å få, kan si, en dypere forståelse av koloniseringen, kan si, utover Amerika.